Da Erik Ten Hag fikk jobben som United manager, så kjørte vi en forside på United supporteren, der Erik Ten Hag var Walter White fra Breaking Bad. Nå sitter Hank på dass og leser Leaves of Grass, og det like før han skjønner at Walter White Heisenberg. Mm. Det nærmer seg nå, Fredrik. Ja. Så naiv som jeg så er jeg sånn at jeg var forberedt på en nedtur i sesong 2, jeg, og at han skal få hele sesong 2 før man på en måte vurderer posisjonen hans. Men det er jo noe med de mekanismene og tingene som skjer her, som gjør at det utvilsomt føles veldig nære. For denne filmen, den har jeg sett mange ganger før, og den ender som regel fryktelig dårlig. Klink, terningkast, én film, liksom. Ja. Vi må snart betale gjestene for å stille opp her, men vi har med oss en som tvert imot står i gjeld til oss. For Hannibal, han blei ikke utvist, Henrik. Stemmer det. Jeg meldte jo tidlig i chatten vår at jeg veddet noe av det edleste vi har på denne jord, nemlig 200 herlige gram med fruktnøtt, på at han skulle bli utvist. Det ble han ikke, så da her er Eivind. Gratulerer. Hjertelig tusen takk. Hva var oddsen på det veddemålet der? Nei, den var lav. Jeg gikk jo ut med en voldsom selvtillit da, for han var jo fryktelig bias der ute på. Og når han begynner den første taklingen, og så den andre taklingen, og så begynner han å, akkurat sånn teaser dommeren litt med å begynne å kaste ball over Newcastle-spillerne når de har fått frispark, så da så jeg det røde komme. Hadde det vært Mike Dean, klinkrødt, det er jeg sikker på. Altså to bytter i pausa, Hannibal kommer han likevel på. Fredrik, jeg skal kose meg med fruktnøtten min, den vil sikkert ikke du ha noe av, men tusen takk, Henrik. Jeg er åpen for flere veddemål i fremtiden. Ja, for jeg sa jo som Henrik her, at jeg tror også at den ryker nå, men i og med at det var fruktnøtt i potten, så sto jeg fint over. Men du hørte på United-sanger i bilen du da, på vei til jobb. Åh, det er så mørkt. Ja, blir det lysere å høre på United-sanger, tenker jeg. Nei, jeg har vokst opp med at det er en sånn... mamma satte på den dagen små, når vi kjørte sånn til Rakkestad og besøkte besteforeldre og sånn. Så da var det It's All About Belief. Men det er mørkt, ass. Og jeg vet ikke om jeg deler dette med dere, fordi... Da hadde dere lov å ikke bruke det mot meg, fordi den her fruktnøtt... Altså, nå har ikke jeg spist noen fruktnøtt, men det er så mørkt at... I går satt jeg sent opp og trøstespiste. Og så Farmen i reprise. Ja. Ikke mokkabønner, det var... Nei, jeg gidder i det. Jo. Nei, hør nå. Det er så bad. Jo. Halloween-godteri til barna. Nei. Det er nesten mer skammelig enn det som skjedde på Old Trafford, det. Da må vi begynne å få inn noe profesjonell hjelp til Uno-gjengen. Du sitter og spiser godteri til ungene dine. Vi er i gang. Takk for at du trykket på play. Vi egentlig bare begynner med å si at vi bøyer oss i støvet for engasjementet som er der ute hos dere som fortsatt elsker Manchester United og ser matchene og deler engasjementet deres med oss. Vi skal prøve så godt vi kan å ta det med i podcasten. For vi har et veldig bra program i dag, altså, så det er verdt å høre på videre. Det blir mindre fruktnøtt og Breaking Bad utover, men vi skal begynne, vi skal få en litt sånn poetisk start på denne episoden her. Så... Henrik Wergeland, take it away. Det er tungt nå, men pust med din mage. Vi må beholde roen, ikke spise frukt fra Edens hage. Det er tungt nå, klubben vår ligger brakk, men la oss vente med å finne frem rep og krakk. Det brenner for Ten Hag, det gjør det faktisk. Evans foran varann, er det best taktisk? Ut med Casemiro, inn med Casemiro og ut igjen. Også inn igjen. Ikke lett å bli klok på. Blir det enda en dør vi må sette krok på?
Vendepunkt mot Brentford, vendepunkt mot Sheffield, vendepunkt mot København. Vanskelig å ikke tenke Ferguson, Heinz og Rooney, for det er et savn. Fra vondt til verre, til verst, og til verre igjen. Ingen tvil om at det brenner i positive dag sin penn. Den hag, den sag, den hammer og spiker. Du må grave dypt i verktøykassa, for folk skriker. Noen skriker på din avgang, noen på Sheikh Yassim, og noen på Ratcliffe av typen 25%. Kanskje det er den lille gnisten som trenger å bli tent. Men hva er det egentlig vi trenger? Ny styreformann, ny trener, eller mer penger? Spørsmålet er mange, svarene få. Og ja, jeg har en knekk. Men én ting er sikkert, det hadde ikke blitt Men én ting er sikkert, det hadde ikke skadet med en viss argentinsk venstreback. Wow! Så det var skrevet før Newcastle-kampen, da. Det spilte ingen rolle. Nei. Den var like gyldig i dag. Stod seg fint, den. Tålte tiden stand. Det er meget sterkt, Henrik. Og det var liksom så bra hele veien at det ble bare enda bedre av den lille sånn skjønnhetsfeilen på slutten. Helt nydelig. Pust med magen. Ja. Veldig bra. Sterk innledning på episoden. Mange gode referanser. Og likte selvfølgelig aller best den om den argentinske venstrebekken din. Han skal vi aldri glemme. Han skal vi aldri glemme. Alright. Vi har så vidt kjørt i gang. Og United, for de som ikke har fått med seg det, tapte jo da altså 0-3 for Newcastle i Liga-cupens fjerde runde. De står nå med 0-6 på de to siste matchene, Paul Trafford mot City og Newcastle. Og vi må altså tilbake til både 60- og 30-tallet før vi finner lignende statistikker. Og da går alarmen, Fredrik. Selvfølgelig gjør den det. Det er, som jeg sa, det er liksom tingene som skjer nå peker bare mer og mer i en retning vi skal vinne denne syklusen igjen, hvor vi bare annethvert år, eller hvor ofte nå er, bare kvitter som andre, fordi jeg har jo null tillit til den spillergruppa, at ikke de skal hive han under bussen på et eller annet tidspunkt. Jeg tror jeg sa under båten forrige gang, eller en syk grunn. Jeg vet at det er bussen. Ordsmer alle mann her. Under bussen, ja. Men, ikke sant, det laget her ser jo ikke ut i måneder siden. Og nå trenger Ten Hag å vinne fotballkamper. Det er en helt avgjørende periode med forholdsvis enkle kamper på programmet. Vinner du ikke mot Fulham nå på lørdag, og du ender opp med å nærmest ryke ut av Champions League ved å ikke slå FCK, og deretter ikke ta 3 poeng mot Luton, da... Mm. For nå er det bekmørkt, nå! Mm. Og så går du inn i det programmet her med bokstavlig talt kniven på strupen. Så det her er sånn... Dette er en vanvittig ekkel situasjon å være i. Og det er ingenting spillmessig som tilsier at det laget er kapabel til å vinne fotballkamper i nærmeste fremtid. Jeg er livredd for denne spillergruppen her. Fordi at, som du sier, jeg ser ingenting som tilsier at de har den spiriten for å reise seg. Det er jo 2 kamper siden vi akkurat var ferdig med en 3-seiers streak. Nå kommer vi inn i 3 kamper som vi skal vinne. Og forrige gang de vant de 3 kampene, så det gjorde jo ingenting med lagmoral. Det var ikke sånn at de gikk ut på i kampen mot City og du kunne se at ja, vi er et lag som har vunnet de 3 siste kampene og kommer inn med selvtillit. Og jeg ser ikke at det skal skje i nærmeste fremtid heller, så jeg er redd, rett og slett. Mm. Bekymret ikke dekkende, jeg er redd. Mm. Du snakket om den positive pennen til Dag Langerød, Henrik. Nå skal vi høre fra en resignert og sjokkert ansvarlig redaktør som var til stede på Old Trafford i går. Hei gutter. Jeg er faktisk litt sjokkert over hvordan jeg kommer til å konkludere overfor dere nå, men jeg har tenkt litt på vei hjem fra stadion og Old Trafford i kveld. Først et veldig sinne. Blant veldig mange rundt meg, et sinne jeg ikke har sett på samme måte live før selv. Så en ekstrem resignasjon blant de som orket å bli. Og det så dere sikkert på TV-bildene også, at det var veldig mange som gikk, og da dommeren blåste av, så hadde jeg selv 8 ledige seter ved siden av meg, og det føltes halvfullt ut igjen.
Etter kampen når jeg tuslet hjem, så var det noen enkelbiler med United-fans som forsøkte seg litt med sånn «We'll keep the red flag flying high», men det ble vel nærmest møtt med latter, og det føltes mer som ironi. Altså, vi har tapt 2 ganger 0-3 hjemme på rad. Vi har blitt buet, eller ikke vi, men manageren og spillerne har blitt buet ut ved pause over slutt 2 ganger på rad. Vi lå under 2-0 ganske tidlig, men jeg kan ikke faktisk huske noe annet enn Brunos ene store sjanse som virkelig stor sjanse. Og det føles ikke helt ut som det kom overraskende på. Så sinne, resignasjon og også delvis litt sånn likegyldighet over at man på en måte bare, ok, sånn er verden blitt, sånn er United-verden blitt, at vi aksepterer at vi blir knust på hjemmebane av lag som Newcastle. Den er ekstremt farlig. Noe annet jeg synes er farlig, det er faktisk det jeg kommer til å si nå, og det er, i forrige episode så snakket Eivind litt om det han hadde hørt, om stemningen i United. Jeg mener Eivind sa at det er dritt, er det han hadde hørt. Og nå har jeg vært her i 11 dager, folkens, og hva er det jeg har hørt fra folk jeg stoler helt på, 100%? Jeg har hørt akkurat det samme. Og det betyr at vi ser ikke ut på banen, og vi ser tydeligvis ikke ut utenfor banen. Og da lurer jeg på hvordan i all verden skal vi tro at dette her skal snu. Jeg har gitt opp litt i kveld. Jeg tror ikke det er noe vei ut av dette her. Jeg tror akkurat nå at vi er inne i en periode hvor det nå handler om når er det manageren skal gå. Det kan godt hende han overlever hele sesongen, men det kan godt hende han forsvinner mye raskere enn det også. Og problemet med det er jo at vi har jo de samme eierne, selv om vi kanskje får inn Sir Jimmy med noen prosent. Vi har den samme gjelda, vi skylder de samme pengene vi gjør til de andre klubber, vi har den spillertroppen vi har, så hvorfor i all verden skal dette her da endre seg selv om vi skifter en manager? Det kommer jo ikke til å gjøre det. Og derfor så er jeg ganske knust nå, for dette betyr, gutter, at vi er støkk i trøbbel nå, men vi er antageligvis det også om 1 år. Og 2 år, og 3 år, og 4 år, og så videre. Akkurat nå så er det ingen vei ut av dette her. Og den er tung. Nå åpner jeg den fryktnøtten her, fordi det ansiktsuttrykket til Henrik da Dag fortalte at han har gitt opp, da fikk jeg rett og slett litt vondt av deg, så hvis du har lyst på fryktnøtt, trøstespisse litt, vær så god. Vi har ikke Halloween-godteri til unga dine her, Fredrik, men du får kose deg med sjokolademelka di. Jeg la et premiss for at jeg skulle dele det mørke greiene her. Det var at dere aldri skulle bruke det mot meg, og her sitter vi 7,5 minutter senere. Og så gir hun under båten. Nei, det tror jeg. Bussen. Jeg vet det. Ja, dette var mørkt. Dette var rett og slett vondt å høre på. Ja, har Dag rett, synes dere? Er vi støkk ikke bare nå i 2023 med Erik Ten Hag og det eierskapet vi sitter med, men også sannsynligvis i flere år fremover? Er det så mørkt? Hvor naiv vil dere at jeg skal være? For jeg du skal være ærlig, ja. Ja, men jeg er naiv, og om det svekker troverdigheten min, jeg vet ikke. Men igjen, håpet er de 25%, og at de kommer inn og ser at det må gjøres noe strukturelt i klubben, og at det gjøres forhåpentlig på ganske kort tid. Du får inn riktige folk, du får inn folk i riktige stillinger, med kompetanse, det hentes inn flere. At du kopierer vinnerformeren til City og Liverpool, sånn som de har holdt på. Hvis det skjer i løpet av de neste 6 månedene, så tror ikke jeg det tar 4 år før United begynner å ligne på den. Da kan det skje... Hva er tilliten din til at det skjer endringer så fort? Nei, selvfølgelig, den er jo minimal. Men nå tror jeg det foregår noe. Men så kan jeg også se for meg at hvis Ineos kommer inn på eiersiden med 25% og skal styre sportslig, så er det nå et støy som ligger der, som gjør at det kan absolutt tenkes at de har lyst til å starte med fullstendig blanke ark, og bare det prosjektet med Ten Hag, det orker ikke vi å begynne å rydde opp i. De har en unnskyldning for å gjøre en endring i managerstolen. Absolutt, og jeg kan dele en liten ting som jeg hørte i går. Det er nettopp det jeg sier nå, at det er ikke utenkelig at de har lyst til å begynne med helt, fordi det er en opprydningsjobb som nå begynner. Det begynner å ligne på en opprydningsjobb, da. Og Kieran McKenna sitt navn,
ligger i potten der. Ja, og da all ære til den enorme jobben han gjør der han befinner seg akkurat nå. Det er sånn sinnssykt imponerende, og all den kritikken han fikk i Perunionite var åpenbart veldig overdrevent. Men skal vi nå bevege oss fra Ten Hag til McKenna, altså få det så langt bort som overhovedet. Ja, jeg er fortsatt Ten Hag inn. Jeg sitter... Det er naivt, ja. Det er naivt, ja. Men grunnen til det er at ingenting vil løse seg av å sparken. Ingenting. Med mindre du har nye eiere som gjør de tingene. Så ved å kvitte seg manageren nå, så får du kanskje god stemning i troppen igjen, i en viss periode, og så skjer det samme igjen. Dette vil gjenta seg. Sånn er det i Manchester United. Sånn har det vært helt siden Ferguson forlot det. Spillerne har ryggen din en liten periode, og når du butter imot, så peker alle på deg, og du er problemet, du må ut. Og så gjentar det seg. Så for min del kan han få til å prøve å snu dette han, helt til alle ser at det er umulig. Vi begynner å bevege oss dit, men det er ikke umulig enda. Det er bare ekstremt vanskelig, sånn som jeg ser det. Og så er det hans ansvar, hovedsakelig. Sånn, vi må selvfølgelig peke på Ten Hag, det ser ikke ut. Hvor er coachingen? Hva er det de prøver på? Vi aner ikke. Og så, grunnen til at det også er naiv, er når vi listet opp topp... Når vi hadde Uno Awards på tampen av sesongen i Fjordhavien, så listet vi opp topp 5 United-spillere. Hvem var de 5 viktigste for Ten Hag denne sesongen her? Jeg mener, når jeg skal ta det på husken nå, at navnene var Lisandro Martinez, Luke Shaw, Casemiro, Bruno Fernandes og Marcus Rashford. Nå er Lisandro Martinez og Luke Shaw utilgjengelige, og det kan du nesten si at de tre andre er også. Du har da dine 5 viktigste spillere, som ikke er i nærheten, altså som enten er utilgjengelige eller ikke er i nærheten å levere, og hvilke andre er det som leverer. De nest beste som fikk sjansen i går, de leverte intensitet i. Det var det de bidro med. Det var det de hadde å komme til bord, liksom. Og da er det noe gærent med manageren også. Hvis de ikke... Jeg synes Jon Martin sa det godt i forrige episode. Altså, det er ikke puls i pasienten som Rangnick ville hjerteoperere. Det er ikke en liten tå engang som det er litt grann liv i. Det er over hele linja så er det fullstendig dødt, og det gjør at det i lang tid har vært vanskelig å klamre seg til noe som helst håp. Det har ikke vært en Rashford i form, eller en Bruno Fernandes som går foran på den måten som Roy Keane ønsker, eller, og heller ikke noen sånn endring i eierskapssituasjonen som gir noe annet enn et litt naivt håp, da. Og det som skuffer meg mest med det her, for å gå litt tilbake til ansettelsen som vi snakket om her med Erik Ten Hag som Walter White, altså, han kom jo inn som den fotballtreneren som skulle sørge for at Manchester United spilte god fotball, og så var det mange andre spørsmål knyttet til om han kunne håndtere garderoben og så videre. Men det bunnivået vi ser nå, det hadde jeg aldri sett for meg at vi skulle oppleve med Ten Hag. I begynnelsen av sin United-karriere så bommet han jo på en del kampplaner fra første minutt. Så han måtte gjøre endringer underveis, men traff hvertfall med det. Han klarte å endre et kampbilde fra sidelinja. Men nå synes jeg han ser veldig mye mer resignert ut, og en helt annen energi på de pressekonferansene enn det han hadde tidligere. Han har sittet der etter kampen mot Brentford, som har vært stygge, altså for så vidt hatt gode svar på hvorfor ting ikke er som det skal være, og som du også var innom, Fredrik, at også etter gode matcher, så kunne han utfordre litt, ja, men dette er ikke bra nok, det er ikke her vi skal være. Så den der... Svaret hans handlet gjerne om «we want to», og det var en veldig sånn klar filosofi der. Men nå så kommer han jo med svar på for eksempel da at Evan skal spille foran Varane, som gjør at fansen bare river seg i håret. Hva er det som skjer her? Ja, altså, når du ser kampen i går, og så Casemiro ute pause, sies at det var skadet, det er det sikkert, men det, jeg føler det er så mange ganger vi må gjøre så mye endringer underveis i kampen også, så han bommer så mye på de tingene der. Og i går så skulle vi jage scoring, vi må opp i banen, og så er det liksom inn med 2 spillere som har sin forse defensivt, Amrabat og Van Bissaka, og det mener jeg må være helt legitimt å stille spørsmålstegn med. Vi trenger mål, vi trenger energi i laget, vi må skape noe,
Og så kommer det inn to stykker som låser igjen som sin hovedoppgave og som det de er best på. Mm. Så det er sånn, og jeg føler også sånn, hvis man zoomer litt ut og ser dette i det større bildet, dette har jeg sett før. Mm. Det føles veldig ut for meg som begynnelsen på slutten. Og det er på grunn av det enorme presset som bare kommer til å fortsette og fortsette og fortsette. Det er måten Ten Hag opptrer på egentlig i sin helhet. Han sier han er en fighter og at han er klar for dette her. Men jeg føler at man ser en endring fra hvordan det var når vi slet i første sesongen kontra andre sesongen. Og det var det første Ten Hag snakket om på den pressekonferansen. Jeg tror det ord han, eller det uttrykket han brukte mest, var fighting machine. United skal bli, og det hadde jo han sett under Rangnick det siste halvåret der. Her er det jo ingenting igjen. Her er det jo ingen soldater som er villige til å gå i krigen. Så det er steg 1. Vi skal bli en fighting machine. Mens det her ligner jo veldig på Solskjærs siste dager. Når han tapte 0-2 mot City, så var jo konklusjonen litt sånn, du kan tape mot City, men ikke på den måten der. Du kan ikke være, hvorfor er du så langt unna nå? Og det er akkurat de samme spørsmålene vi sitter med nå med Ten Hag. Solskjær dro til Watford, tapte 4-1 og var ferdig. Ten Hag tapte nå 0-3 mot Newcastle, og nå går alarmen. Ja, den gjør sånn virkelig det, og den endringen er jo så lett å se i Ten Hag. Og er det en sånn motløshet fordi han føler at uansett hva jeg sier eller prøver å coache dem på, så er de ikke mottagelige for det? Liksom, og det fritar jo ikke han fra en ansvar, men det gjør jo... Jeg mistenker jo også at det spiller inn her, da. Men jeg hører også ting om måten det trenes på som er... urovekkende, og jeg skal ikke skryte meg å ha kilder i hverken City eller Arsenal, men visst nok er det sånn at Arsenal og City i mye større grad fokuserer på det taktiske på treningsfeltet. I Manchester United så, og på Carrington så trenes det visst nok med en helt enorm intensitet og langt mindre fokus på det taktiske. Og det synes jeg også at man ser ganske tydelig. Mm. Det er en helt annen energi i motstanderlagene til United, og det er en helt annen taktisk forståelse. Det er jo, synes jeg, man nesten ser i kampene. Det er akkurat de mangler en sånn sprut i beina. Mm. Og bare på de første meterne, og det er noe av det verste som supporter å sitte og se på. At du føler sånn at løp nå! Det ser ut som du løper i sirup, liksom. I de første meterne. Og så er jeg litt sånn også, jeg synes i går, kampen i går, hvis jeg skal peile oss litt inn på den, så er det sånn sinnssykt mye dårlig valg fra United-spillerne. Anthony som spiller vegg med Amrabat på midten der i andre omgang, har 2 meter forsprang, og har liksom, Newcastle-spillerne jager, så stopper han opp. Mm. Og så spillerne skyter når de bør sentre når de bør skyte. Jeg føler at det er veldig sånn gjennomgående. Mm. Og da er det så litt sånn, hvor mye kan vi klandre Ten Hag for akkurat de valgene som spillerne gjør ut på banen? Det er jeg også, og har vært veldig opptatt av, at det er noen ting der som overhovedet ikke er nødvendig å coache på dette nivået. Jeg er også stusset over Amrabat inn for Casemiro, for jeg tenkte at United trengte noe annet, men at han tar ut Dalot i pausen etter den skrekkomgangen hans. Nå har jeg vært trener i 6. divisjon hele den sesongen som var. Usikker på om du ville hatt inn Dalot der. Men den feilen han gjør, ja, en sånn type feil, ser du knapt på nivå 6 i Norge. Sånn helt oppriktig. Så det hyller jeg, at den bare nådeløs rett ut, det her funker ikke. Men selvfølgelig, det er åpenbart noe galt med coaching her, og så er det åpenbart noe galt med spillergruppa, altså. Så dette henger så vanvittig sammen. Hovedansvaret vil alltid være på treneren, men fy for en utakknemlig oppgave det er å lede den gjengen her. Det jeg også synes er skummelt her, da, er at når jeg teller over hvor mange av hans egne signeringer som faktisk er reaksjonen i år, så er tallet 7. Det er 7 av hans egne signeringer som er med på å tape 0-3 mot et reservepreget Newcastle i endringer. En turnering der du er titelforsvarer. Så ser det sånn ut. Wow. Det er fælt, og det er litt sånn... han har fått hentet inn de spillerne som han vil også, og de, liksom der han traff med Lisandro Martinez og Casemiro i fjor, da. Det har han gjerne bommet ditto, sånn som det ser ut nå med Mount, med Amrabat
Hva synes du om Mount i går, som på en måte får sjansen da, til å vise hva United mangler når han ikke spiller? Han prøver jo. Jeg føler det er masse vilje der, og han vil. Og det har jeg på en måte suttet med følelsen over hele sesongen av at han vil, og at egentlig spillerne vil, men det bare, de får det ikke til. Og det er litt sånn, det føles enkelt å si det, men jeg føler det er det som er sånn kampen var for Mount i går. Han vil og vil og vil, og prøver og prøver og prøver, men det lugger noe vanvittig. Om det på en måte står på han, eller om det står på Ten Hag, og måten han blir brukt på, måten United spiller på, det er ikke jeg faglig kompetent nok til å svare på. Men nei, han greper ikke sjansen, for å si det sånn. Det jeg føler om Mount er at han skulle på en måte inn i en ny rolle som han måtte coaches og lære seg for å håndtere, og da er du avhengig av at maskineriet rundt deg fungerer. Og det er det jo overhovedet ikke. Så han kommer ikke til sin rett, United forstår ikke helt hvordan de skal bruke den, og United vet jo heller ikke hva de skal gjøre ute på der. Så det er helt enn meg, han prøver og prøver, og han får det ikke til. Og det som på en måte ble lysglimte med Mount-prestasjonen i går, er det skuddforsøket. men det sier jo alt. Ja, det mener jeg. Så mørkt er det faktisk. Ingen puls i pasienten. Mountains are there to be climbed, aren't they? Enne Fredrik sender bestillinger på nye jingler. Hva gir du den her på terningen? Den ga meg håp. Få det på da. Nå skal vi klatre litt. Solskjær gir håp. Han gjør det. I hvert fall hos enkelte i panelet. Fredrik, du... Ikke Fredrik, Henrik. Du driver jo våre sosiale medierkontor om dagen og gjør en fremdragende innsats der. Og vi har hatt en avstemning denne morgenkvisten på om United-fansen fortsatt tror på Erik Ten Hag. Hva er resultatet? Jeg kan sjekke her nå. I prosent, 74% stemmer ja. De har fortsatt troen på Ten Hag. Det er, ja. 74-26. Det er høyere enn jeg hadde trodd. Våre meldinger i innboksen sier noe annet. Der er det litt mer skepsis, for å si det mildt. Men vi skal se litt på scenariene. Erik Ten Hag er manager for Manchester United inntil det motsatte er bevist, for å si det på den måten. Men det brenner, og Vegard spør, må hele sesongen være kjørt før det skjer noe? Thomas spør, er det spillere eller er det manager som må byttes? Og vi startet jo med en film eller seriereferanse her med Breaking Bad. Jeg vet ikke om dere ser Walking Dead, men er det en dead man walking vi ser på her? Ikke enda. Nei, jeg tror heller ikke det. Ikke enda. Og mitt hovedargument, det er for hva skal man gjøre? Hva skal man bringe inn? Nå, midt i sesongen. Så henter man inn da kanskje en Zidane, eller hva enn det måtte være, en McKenna. Vi skal ta den lista, ja. Altså, uansett hva det måtte være da. Men de kommer inn, sitter seg på kontoret, og så ser de sånn, Lisandro Martinez, han vil jeg ikke ha i mitt stopperbar. Han er for liten. Casemiro, han vil jeg ha, men for 4 år siden, han er ferdig. Amrabat, hvorfor hentet dere han? Antony skal hvertfall ikke ha i mitt lag, han passer ikke min spillestil. Og så fortsetter listen da. Så skal han bare renske ut alle de Ten Hag-spillerne, og så skal han hente inn sine egne i januar. Hvor mye får han lov til å hente inn der? Eller så skal han sette ting helt på hodet. Jeg tror ikke det er løsningen, altså. Da er det inn i samme hamsterhjul som vi har vært i de siste årene. Da mener jeg faktisk helt oppriktig. Det er bedre at Ten Hag sitter ut, og så blir det The Walking Dead hele sesongen da. Da får han bare sitte, så får vi bare overleve. Satse på å få frem noen unge gutter, eller finne et eller annet håp for å klatre dette fjellet. Og så får man heller begynne på nytt etter sesongen, hvis det er det som er planen. Men om det er det som er det beste å begynne på nytt da heller, det vet jeg ikke. Jeg føler vi har sett dette så mange ganger før. Så, ja. Og det er jo dette, som Henrik sier nå, som gjør at jeg sitter så rolig i Ten Hag-båten. Fordi jeg ser også problemene som er i United. Jeg ser en manager som ikke fungerer. Jeg ser det. Så det er ikke et sånn der håpløst forsvar av en manager som jeg bare, ja, han er kjempeflink, han. Jeg er helt enig i all kritikken han får, jeg. Fullstendig enig. Men hva løser seg? Hva er det som ordner seg? Bortsett fra potensielt på veldig kort sikt, da.
kanskje Rashford glimter til og får tilbake spillegleden, liksom. Men du vet at det er på låntid. Du vet at det er en maksimalt får du en korttidseffekt av det. Derfor vil jeg mye heller at det oppgjøret bare tas, bare sitt der med Ten Hag, bare la han gjøre nesten hva han vil, finne ut hvem disse råtne folk av garderoben er, bli kvitt dem en gang for alle. Jeg vet at det er umulig å bli kvitt en spillerstall framfor en manager, det skjer aldri, og spillerne, spillemakten rår, de får det som regel akkurat som de vil. Ikke la den bortskjemte gjengen der få det som de vil, vær så snill. Det var det også elsket med Ragnhik. Han bare fortalte ting som det var, fortalte hvilken bortskjemte gjeng han hadde med å gjøre, og la problemene fram, der de i alle år har blitt beskyttet, før de bare til slutt stikker kniven i ryggen på manageren sin. Så jeg sier ikke at det vil løse seg med Ten Hag. Jeg tror ikke vi er på punktet hvor det er uløselig. Jeg tror fortsatt den løsningen finnes et sted, men den blir stadig, stadig vanskeligere å finne. Men ikke sparken, la heller dette nå. Det er derfor, for det finnes ingen løsning. Spark manageren, det løser ingenting. Det løser ingen verdens ting, tror jeg. Problemet er hvis det blir verre at Ten Hag er der, og den feilen har United gjort før med Jose Mourinho. Han satt for lenge, og det ble jo, du måtte jo på en måte, ja, Sky-kameraene måtte jo filme at Mourinho og Pogba nesten slåss på Carrington før det på en måte var over. Og da har det gått for langt, for da påvirker det. Da blir kulturen og stemningen i klubben så dårlig at det blir en enda større jobb for neste mann som skal inn og rydde opp. Og forskjellen her da, på Mourinho og Ten Hag, er jo ganske stor med tanke på deres approach til lederskap. Så jeg tror jo ikke Ten Hag er en som gjør ting verre i garderoben enn det er på sett og vis. Men her er det resultater som styrer alt da. Og når du hører hvordan Dag beskriver stemningen på Old Trafford for øyeblikket, så skjønner du at han er avhengig av noen gode opplevelser nå de neste matchene. For hvis ikke så har man kommet til point of no return, og det blir nesten for dumt å ikke gjøre en endring. Og så kan man snakke om, ok, skal man da finne liksom den neste manageren for det neste prosjektet umiddelbart? Eller skal man hente tilbake en viss moldenser til å bare ta et lite vikariat? Eller er det Carrick som skal inn og bare lede det ut sesongen? Det er på en måte neste spørsmål da. Ja. Jeg så du var veldig isse på grøten der, men jeg ga meg ikke, og nå glemte du sikkert det du skulle si. Nei, jeg skulle på en måte arrestere deg på Mourinho-greien her, fordi er det en ting jeg faktisk har tillit til Ten Hag på nå, så er det at han er i hvert fall der at den kulturen han prøver å innføre, den er sunn. Så uavhengig av om spillerne mister tiltroa til dine fotballfaglige ferdigheter, hvis den, så har jeg likevel troa på at Ten Hag prøver å stake ut en kurs som er til det beste for United. Den fyren er ikke Mourinho. Han river jo alt med seg før han går ut. Liksom. Han ødelegger alt, og så stikker han. Det tror jeg ikke nødvendigvis Ten Hag gjør. For her er det noe med, det er fortsatt problematisk for Ten Hag å få med seg alle på den strenge tilnærmingen han har tatt med seg inn. Vi ble fortalt at han gikk rett inn der og skulle rydde opp, som var veldig positivt, som alle visst nok omfavnet. Men det har også blitt sagt at folk var liksom sånn sjokkskadd nærmest over hvor strengt og disiplinært ting skulle være. At folk nærmest gapet sånn, wow, hva er det så ille? Og noen befinner seg visst nok fortsatt der, og derfor er åpenbart at de er problemet. Ikke han. Så den tilliten har jeg til at det kan pågå ganske lenge uten at Ten Hag blir gift for klubben. Mourinho blir gift for klubben, og Ten Hag kan bli gift for spillergruppa ved at han mister garderoben og at de ikke lenger har tro på han. Men der synes jeg er veldig store forskjeller, som gjør at jeg også tenker at jeg kan leve lenger med Ten Hag enn jeg kan med mange andre. Men spørsmålet er om spillergruppa kan det. Fordi han må jo gjøre endringer. Så nå har han gjort 9 pausebytter han på 15 matcher. De som går av i pausa er jo ikke spesielt fornøyd. Varane er neppe spesielt fornøyd når han vrakes til fordel for Johnny Evans. Rashford er nok relativt muggen om det. Altså, de ser jo nå på en mann som ikke kommer med de svarene som de trenger. Og så kan vi sitte her og si, ja, men hallo, dere må se på dere selv først, og så videre.
men for stemninga i garderoben så frykter jeg på en måte at man er i gang nå med å vri på et hjul. Det er et dårlig bilde, men de er i ferd med å blande seg inn i en mixmaster som ikke kommer til å stoppe. Ikke noe bedre den. Nei, ja, men det er jo... Spinn videre på den, Henrik! Det er jo... Hvilket del? Jeg vet ikke hva jeg skal si lenger. Jeg bare ser for meg sånn... For jeg sitter jo her og sier sånn, jeg tror ikke det blir bedre hvis vi sparker den dag. Men hva hvis... Og så er jeg sånn, hva kan vi vinne hvis vi sparker den? Jeg tror ikke vi kommer i topp 4 uansett. Jeg tror ikke vi tar FA-cupen uansett. Og resten er jo bare å glemme. Men det jeg skulle inn på, jeg lurer på hvordan... Stemning. Jeg lurer på hvordan det er i garderoben til United nå. At de kommer inn om morgenen, så er det sånn, morning, morning, og så er det bare sånn, hva er det vi driver med her, gutter? Det så jo ut som den koste seg på Halloween. Det var både Spider-Man og det ene og det andre. Rashford hadde bursdagsfest på søndag. Men det er inntrykket jeg har sagt at jeg på en måte har, uten at jeg sitter i denne garderoben, hver gang jeg ser gjengen samlet, om det er bilder fra treningsfeltet, eller om det er videoer fra treningsfeltet, eller om det er at jeg sitter på Old Trafford og ser på dem, så føler jeg fortsatt at det er en gjeng som liker hverandre, da, enn så lenge. Og det, selvfølgelig, jeg sier ikke at du for enhver pris skal beholde Ten Hag. Jeg også skjønner at det kan dukke opp ting her som gjør at han må bort, og jeg utelukker ikke at det skjer, men vi er ikke der ennå. Og jeg mener at man skal kunne tøye den strikken ganske mye lenger nå enn om det var Mourinho som for eksempel havnet en tilsvarende situasjon. Vi husker jo hva som skjedde sist vi sparket en manager. Når Solskjær gikk, Rangnick kom inn, det var ikke mye som ble bedre da. Og det er tungt hvis du da skal sparke en manager som så tidlig i sesongen, kommer en ny inn, ingenting bedres. Mm. Sånn, hva skal man gjøre da? Skal man sitte med den caretakeren eventuelt ut sesongen? Det er klart det er lettere for kanskje fansen og spillerne å godta at nå går det dårlig, men det er bare for en sånn og sånn periode. Mm. Men hvor lenge skal vi orke å ha en sånn periode? Det er lenge å sitte til mai og bare vente på en ny sesong fordi at dette her er enda et prosjekt som skal restartes. Mm. Da føler jeg det bedre å sitte med Ten Hag. Også, jeg er enig med det som Fredrik sa i sted, og jeg tror ikke det er uløselig. Jeg tror dette kan snus. Det som også kan spille inn til at det blir umulig å håndtere er jo hvis det er de som var der han kom, og som han ikke ønsker å beholde, som vender seg mot den, null problem. Så lenge, eller jo, det er et kjempeproblem, fordi klubben evner jo ikke å renske opp i salen. Så det er et kjempeproblem. Men det er et mye mindre problem enn om det er de han har hentet inn, som er hans sine gutter, som satt i den Ajax-avskedsvideoen og sa at bare ring meg hvis du trenger meg, jeg er her for deg, liksom. Hvis de også, hvis Anthony og Lisandro, hvis de gutta der, begynner å på en måte tvile på om nå ser vi at denne jobben er for stor for deg, da er du ikke livlaget. Så kom han dit. Anthony virker ikke å være i kjempehumør om dagen. Men der tenker jeg også at Ten Hag kanskje har mistet troen på han også. Eller bør kanskje etter hvert. Ja. Det er jo et kjempeproblem i seg selv. Han var jo the signing. Men ok, hvis vi skal være litt snille med Ten Hag da, så kan vi jo si at ok, det hadde kanskje blitt null poeng mot City uansett hvor godt man spilte, og Liga Cup er fortsatt Liga Cup, det er nederst på lista av prioriteringer, og da er jo det er jo viktige kamper som kommer nå. Det er nå det er crunch time for Ten Hag. Det er Fulham borte til helgen, og så er det til Parken, avgjørende kamp i Champions League mot FC København, og så er det hjemme mot Luton. Vi skal på to av de tre her, Fredrik, så det er stor sannsynlighet for at Uno er til stede hvis en av disse tre kampene blir den siste til Ten Hag. Men at man ikke går videre fra den Champions League-gruppa, for eksempel, det er et sånt statement som andre United-managere har fått føle vekten av tidligere. Og hjemmekamp mot Luton, hvis ikke det er tre poeng på en måte, hva er det da? Vi skal se på alternativene. Du har snakket om McKenna, han står ikke på lista mi. Nei. Men det gjør Zidane, Nagelsmann, De Serbi, Potter, Carrick, Conte, Southgate og Lopetegi. Nei, jeg sitter så fint på Ten Hag, jeg. Sånn helt, helt seriøst. Nei, wow. Jeg er ingen av de du vil ha. Selvfølgelig er det flere bra navn der.
skal ikke ta fra Zidane noe av det han gjorde med Real Madrid, men jeg vil ikke ha han til United, punktum. Det er mange fryktelige navn der, så sånn Southgate og sånn, glem det, ja. De Serbi er det mest spennende, synes, tror jeg, hvis jeg bare tar en veldig romantisk med både Carrick og McKenna, for all del. Men visst nok så er det sånn at Brighton-spilleren er veldig imponert over hva De Serbi får til, men han er ikke sånn kjempegodt likt i garderoben likevel, fordi han er en krevende person å forholde seg til. Og dermed tenker jeg at det høres også ut som en ganske dårlig idé. Her må du tydeligvis være en som går på vannet og aldri trår feil noe sted, kun sier de riktige tingene og klarer å tilpasse alle verdens mennesker for å holde en spillgruppe happy. Den mannen tror jeg ikke finnes. Og han er i hvert fall ikke på en lista der, tror jeg. Hvem vil dere ha? Føre? Henrik? Jeg synes ikke det pirret så mye noen av navnene. Jeg vil ha Tom Norli inn. Neida. Det har jeg faktisk fått mail på. Kim spør, snakker vi Tom Norli? Få han inn en gang og kalle det mongoen, sa. And afterwards, sa. Nei, men jeg tror sånn, jeg kjente det litt i Storetåen når De Serbi ble nevnt. Men så trenger ikke å tenke så veldig langt tilbake når en viss mann tok turen fra Brighton til London for å bli manager i en stor klubb, Graham Potter, som også har gått stegen i managerkarrieren, og fikk jo ikke det til i det hele tatt i Chelsea. Og så er det klart man kan ikke sammenligne de overgangene beint, men jeg tror ikke det er noe lettere å være manager i United enn Chelsea. Snarere tvert imot. Det er et sirkus som er oppe på Old Trafford der, som jeg tror det er svært, svært vanskelig å steppe inn i, og jeg tror det er enda vanskeligere midt i sesongen. Men bare ta Potter da, ikke sant? Som jeg tenkte sånn, wow, for en fantastisk dyktig manager, det kommer til å bli sinnssykt bra i Chelsea. Se for deg han da, taper sine to første matcher på Old Trafford der. Han, helt seriøst, jeg kjenner ikke fyren selvfølgelig, vet ikke hvor tøff han er i toppen, men jeg ser for at han står og liksom nærmest pisser på seg når de kritiske spørsmålene kommer. Det er noe med presset i United som er uvirkelig, og det er noe med du finner ikke en så stor bedrift som er så lite velfungerende som det United er, tror jeg. Men Eivind, og du skal ikke arrestere deg, jeg bare spør av ren nysgjerrighet, fordi jeg sier at jeg sitter rolig til Hagbåten, og så er du sånn, jeg tolker en lista di som at dersom Ten Hag får sparken, hvem ville vi hatt inn? Men hvor befinner du deg? Er denne lista laget fordi du nå vil ha Ten Hag ut, og dette er dine favoritter? Fortell meg. Bare ta meg med dette på hele det. Dette er bookmakernes liste. Og så blir vi anklagd. Nei, vi blir ikke anklagd. Det var slemt mot Munira, men du skriver at Uno freder Ten Hag. Hva sier dere nå? Så vi må på en måte ta spørsmålene på alvor. Og jeg... Det blir så kjedelig at jeg skal si at jeg er i samme båt, fordi det blir så dårlig podcast av det. Men det er ett navn på den lista som virkelig trigger meg. Og det er det ene navnet som jeg skjønner, ikke fatter hvorfor står der, og det er Nagelsmann, som er Tysklands landslagstrener. Så at han er nummer to på lista bak Zidane, det gir jo ikke helt mening, men det er en fyr som jeg håpet skulle være tilgjengelig i forrige sving, for å være helt ærlig, når United gikk for Ten Hag. Da var han i Bayern. Hatt et sånn, nesten litt sånn fotballcrush på han helt siden han begynte i veldig ung alder i Hoffenheim, og har jo vært ekstremt dyktig taktisk, og kan minne litt om det Ten Hag skulle være i hvert fall. Og han vil komme inn med en helt tydelig idé til Old Trafford. Og så er spørsmålet som jeg alltid stiller. Jeg har jo egentlig ikke tillit til at han skal få lov til å komme inn og få den friheten han trenger for å gjøre det som trengs. Og det viktigste her er jo at ting skjer i riktig rekkefølge nå. Nå er vi midt i en prosess hvor Manchester United skal omdefineres som fotballklubb. Det blir den største endringen som har skjedd i moderne tid. Og det verste som kan skje er at Glazers nå sparker Ten Hag, fordi de ser at nå begynner det å bli røde tall i budsjettene, fordi Manchester United er ikke
ikke interessante nok kommersielt, så nå er vi ute av Champions League. Da vet vi at da kommer det ikke noen flere inntekter fra UEFA eller billettkontoret Paul Trafford den sesongen her. Takk for jobben, Ten Hag. Nå skal vi ha inn Zidane. Nå skal vi ha stjernestøv på Old Trafford og komme tilbake i Champions League. Og så, etter at den prosessen er ferdig, så kommer Sir Jim Ratcliffe inn med sin komité, med Paul Mitchell og Brailsford, og klør seg i huet bare i alle dager. Hva skal vi med han franskmannen der? Det der har ikke vi trua på. Da er vi i gang. Da har vi startet feil på det som skulle være det første steget i riktig retning. Så egentlig så er svaret mitt at den Ratcliffe-komiteen må få bestemme det her. Og så vi har ikke noe valg, vi må ha tillit til at det valget de gjør er det beste for Manchester United, for vi har ikke noe valg. Og det er det som er nøkkelen her. Hvorfor skal United foreta seg noe med Ten Hag før den komiteen kommer inn, med mindre de absolutt må, fordi det har blitt så giftig at det rett og slett ikke fungerer lenger? Da er det greit, men det er ingen grunn til at Glaciers-familien skal ta noen avgjørelse nå, før det har kommet inn en komité som har sportslig kompetanse. Munira, som mener at vi har fredet Ten Hag, jeg er der at det er ikke sånn at jeg... Det er jo nettopp disse tingene, vi prater om alle disse mekanismene og strukturen som gjør at hva er vits ved å gjøre noen endring her som ikke fører til noe positivt på sikt. Og jeg har sagt og jeg står for at Ten Hag skal få tid. Det har gått mye dårligere denne sesongen her enn det var mulig å se for seg. Jeg var forberedt på en nedtur, rent poengfangstmessig, og at det skulle lugge og gå opp og ned. Det har gått sinnssykt mye verre enn det. Men det gjør at jeg likevel bare sånn, jeg står for det. Jeg tar ikke å stikke kniven i ryggen, bare fordi det lugger litt tidlig inn i en ny sesong. Det er liksom, da mister man alt troverdighet, for jeg står for det jeg sier. Og så må ikke det bli en sånn stahet hvor man blir redd for å endre mening dersom man ser at det er nødvendig. Men jeg er ikke der at jeg ser nødvendigheten eller en positiv effekt av det ennå. Og da er det veldig lett for meg å stå i det. Er det en sånn stahet med at nei, jeg har sagt det, så da blir det sånn, da er det feigt. Men det er ikke derfor jeg tar Ten Hag i forsvar. For jeg tar også og tar han der jeg mener det er riktig å ta han. Og Nagelsmann, nå slipper jeg det ikke til her, Henrik. Jeg beklager. Han har også vært veldig heit for meg på tidlig tidspunkt. Og så er han ikke det nå? Fordi han trynet i Bayern. Trynet i Bayern. Så da er det automatisk at det er ikke det like hett akkurat nå. Og så er det for meg noe med den Ten Hag-samlingen. Du sier meg at det kommer en manager fra Ajax United med en ekstremt tydelig filosofi og spillestil, og den er ikke synlig i United 18 måneder inn i hans prosjekt. Jeg synes jeg så konturen av noe, mye som var bra i første sesongen. Synes også at det gikk litt sakte, litt dårlig progresjon. Når skal jeg få se det virkelig Ten Hag-eksempelet? Nå ser jeg ingenting. Og hvis ikke Ten Hag klarer å sette det eksempelet på United, hvordan skal Nagelsmann gjøre det da? Kanskje vi ser litt i precision, og så skjer bare samme tralten igjen. Det er min stygge mistanke. Og så er det det som Eivind sier også. Alle managerne som kommer inn, får jo liksom ikke 100% tillit. Og vi har jo ikke tillit til at den neste mann som eventuelt kommer inn, får tillit til å gjøre sine ting, og får tid, og bla bla bla. Så jeg også, og jeg synes det er et kjempenyansert bilde. For at han har, det er skremmende å si det, men jeg synes han har overprestert poengmessig. På måten, ikke på hvis vi ser før sesongen, men på måten United har spilt det. Hvis vi ser på kampene til United, så har de tatt mer poeng enn de fortjener å ta. Og det er kjempeskremmende. Det er jo 12 røde alarmer som lyser og blinker. Og i tillegg når du da ser at, sånn som du sier, hvor er Ten Hag-preget? Så kan du si skader. Jeg tror det har masse å si, hvis jeg skal være helt ærlig. Det er klart at hvis du kommer inn, så kan ikke du bruke noen av de spillerne som du ønsker å bruke, så er det kjempeskadende. Bruno Fernandes spiller masse ut av posisjon. Det er et valg som Ten Hag tar, så det må han ta på sin kappe. Du kunne sagt at Bruno, du skal alltid spille i tierroll uansett. Det har jeg også sett på våre sosiale mediekanaler, at det er mange som etterlyser at han blir brukt ut av posisjon. Så jeg synes det er så vanskelig dette Ten Hag-bildet her, for det er så stort. Det er så mange faktorer, og så må vi jo huske, hvis vi spoler tiden tilbake igjen til Solskjær, da begynte et restaureringsprosjekt. Det skulle liksom være oppbyggingen. Og da hentet vi inn spillere og sånn som det, og så helt til det begynte å bikke litt,
da var han ferdig. Og hvis vi på en måte, jeg føler vi alltid tar et steg, eller tre steg tilbake igjen da, for hvert steg vi tar fremover. Så jeg tror kanskje vi skal prøve å ha litt tålmodighet, også for å prøve, vi har jo, til og med Dag har jo resignert, altså det er jo ingenting positivitet. Men nå kommer tre kamper, det er tre cupfinaler. Hvis du kunne valgt noen cupfinale motstandere, så hadde København, Luton og Fulham stått høyt oppe på den listen. Så det er jo ikke Liverpool eller Chelsea eller Real Madrid eller hvem, altså sånn, de tre neste kampene, da har vi muligheten til å nå reise oss, og til å i hvert fall prøve å bygge på noe positivt. Jeg merket jeg trakk meg litt i den positiviteten. Jeg synes dette er positive Fossedal i aksjon her, ja. Mm. Prøv å ta. Men sant, det er, hvis du kunne valgt noen motstandere da, og Luton var i den hatten, så hadde du trukket de først. Ja, ja. Vi trenger å snu dette. Hvem vil vi møte? Luton og København. Det er jo to lag som vi skal slå, og som vi potensielt kan klare å bygge noe positivt på fotball. Det er vanskelig, og det er enkelt. Får man i gang en stor seier, det er jo ingenting som vitner om det da, men gjør man det, brenner man full av banen, at nå har Ten Hag nådd gjennom, spillerne er bare sånn, gutta, nå må vi faen meg, unnskyld, ta tak i dette her, og gjøre noe. Så er det, ting kan snu da. Det er noe i meg, et naivt supporterhåp som ligger der, og så tenker at dette kan snu fort. Og hvis vi i tillegg er på en positiv note, og får tilbake spillere fra skade, kanskje, kanskje. Your job now is to stand by our new manager. Kloke ord fra Henrik Wergeland der. Nå skal vi dra det litt ned med noen spørsmål. Markus, jeg vil gjerne ha alle stats på Martial. Denne kampen kan ikke være én positiv ting. Og vi lister opp XG 0-17, expected assists 0,02, to skapte sjanser, 0 skudd, 1 blokkert skudd, 22 ballberøringer, 0 taklinger, vant 0 dueller både på bakken og i lufta, og lagde 2 frispark. Og det ble vel ikke så mange poeng på børsen heller, Fredrik. Følte meg egentlig ganske raus. Han fikk 3,5. Laveste score er 3. Så han fikk jo egentlig 0,5 poeng. Nei, han startet på 6,5 da, så han ble jo trukket 3. Er det ikke sånn det egentlig starter? Jo, han sitter jo... Ja, altså, skalaen går fra 3 til 10, men da sitter han jo med 0,5. Jeg synes Dalot var banens desidert dårligste spiller. Direkte skyldig i 1-0, svak på 2-0. Tatt av i pausen, og da fikk han 3 på børsen av meg. Og jeg synes ikke Martial var like dårlig, men det var nærmest ikke langt unna. Men han var bare totalt usynlig. Og jeg må bare, altså... Så har vi Newcastle. Du kan si mye om hvem som drifter den klubben der. Men de har da fått kloa i han som skulle til United, men som ikke kom på grunn av noe betting-greier. Så Kieran Trippier går til Newcastle og herjer der. Hvor mange assist har ikke han den sesongen her? Flere enn hele angrepsrekka til sånn i hvert fall. Definitivt. Og så skal liksom, nå skal andre rekka inn på Old Trafford og få prøve seg litt. Og så henter de inn Livramento, som er en talentfull bek, sliter med skader, kom fra Southampton. Og han slår jo både Dalot og 50 millioner kjøpet Van Bissaka bare rett ned i støvla. Det sier alt om forskjellen på de to klubbene akkurat nå. Mm. Ja, det er jo... Det er vondt å se på. Og så kan du si at de spillerne som kommer på Old Trafford blir gjerne grepet av støen på en helt annen måte. Sant? Det er jo et kjempehøydepunkt for de å få lov til å spille der. Og da får 20% ekstra, mens våre spillere er på det stedet som de er. Men... Nei, det er... Jeg vet ikke, jeg blir matt. Og Martial også, det var sånn... Jeg tror en av de gutta dine på Kjetteliv-laget kunne levert like god stats som det da. Tja. Nei da. Nei, men ikke sant, Martial. De involveringen hans jeg husker fra Newcastle-kampen er at den dukker sånn at Mason Mount får ballen i hånda. Og at den får tåa på innlegget fra Van Bissaka tidlig andre gang. Liksom, jeg ser det, ikke Martial lenger, han er en sånn blind flekk. Men det er jo det jeg sier. Det er to ganger jeg husker at han har vært med i situasjonen. Det må være en av de mest usynlige
performance. Jeg husker ikke det norske ordet for performancene. Så vi har sett... Nei, det er ikke noe godt ord. Forestilling, forestilling eller prestasjon, liksom. Ja. Altså, det var jeg tror til og med de som er enda mer lei Martial enn meg, jeg tror det var på en måte enda verre enn frykta for de også. Men Martial har vi jo på en måte gitt opp. Ja. Også du, Fredrik. Det har vi konkludert med her i podcasten. Jeg får ikke noen forsvarsalder her nå hvis det er nei, det, tror. Nei, vi ber ikke om det heller. Men Rodney spør, er Garnacho bare ny Januzaj? Nei. Nei. Garnacho, han må spille mer. Han må spille mer, han må få tillit. Vi ser det på enormt mange talenter. De trenger tid, de trenger å føle at ok, her kan jeg spille. Jeg tror det er derfor også det, for det er klart United kanskje har jo ikke den tiden. Og det er derfor jeg tror mange som klager på Brighton og Aston Villa eller hvem det måtte være, liksom, de får opp spennende spillere og de får tid og sånn sånn. Den tiden får svært, svært få spillere i United. Men jeg synes Garnacho, han, og nå, hva er alternativet da? Det er en Rashford som ikke leverer noen ting, hverken offensivt eller defensivt. Garnacho kommer i hvert fall inn med en vilje, og han, det som jeg elsker med han, det er at han er kjempeuredd. Han prøver og prøver og prøver. Blir han riktig nok spist opp av Livramento i går. Men hvis han liksom, tenk å komme inn da som 18-åring, så vet du at ok, jeg har ikke spilt hele sesongen omtrent. Jeg har kommet inn på og gjort mine saker bra. Nå må jeg vise meg, nå må jeg klare det, nå må jeg vise. Sant? Da får du en sånn en ekstra byrde på skuldrene dine. Så jeg mener at han må få tid, og i tillegg, hva er det verste som kan skje? At han utvikler seg, at han får litt mer rutine i et United-lag som sliter, kontra å bare sitte på benken og bli mer og mer misfornøyd han også. For jeg tror ikke han er en spiller som heller er villig til å sitte på United-benken de neste tre årene for å så gå til... Bak til Spania, for eksempel. Ja. Men der har vi... jeg sa tidligere i episoden her at jeg står for det jeg sier, og jeg husker på et tidlig tidspunkt at jeg har sagt at om ikke Garnacho er fast i United-elveren, og vi fortsatt er i desember, så sitter jeg helt fint til det. Han er fortsatt så ung at vi på en måte ikke trenger å stresse. Men jeg ser jo at det er et tydelig problem der, når du konkurrerer mot Marcus Rashford. Fordi det gjør at spilletiden din begrenses. Det gjør den automatisk hvis det er han du skal konkurrere med om spilletid. Og det er ikke et problem nå, men hvis det kun er fra 70 ut da, hvor han også er best enn så lenge, når han kommer ut fra benken. Han fikk jo sjansen innledningsvis. Ja da. Startet jo de første matchene. Men da var det også fordi han ikke hadde spissvel, så Rashford startet der fremme. Ja, ja. Så Rashford skal jo spille på venstrekanten, og enn så lenge så er det Uniteds største stjerne og viktigste spiller, sånn du kan sikkert diskutere om det er Bruno eller Rashford. Og da kan man på sikt se at blir det nok spilletid? Er det nok rotasjonsmuligheter? For Ten Hag i hvert fall vil ikke bruke den på høyre. Men jeg også tror ikke det er noe Januzaj der, selv om det har vært trøbbel med holdninger og sånn hos Garnacho på et tidlig tidspunkt. Så er det noe med den vanvittige troen på seg selv, som er bare så naiv og herlig. Jeg synes du ser så store forskjeller på Antony og Garnacho i hvordan tro du har på deg selv, da. Evnen til å utføre det. Jeg ser at Garnacho har virkelig tro på han skal få det til, og han prøver igjen og igjen selv om han mislykkes. Antony vet at jeg må bremse, jeg er ikke rast nok, jeg må slå hjem. Veldig store forskjeller. Men konkurransesituasjonen også. Sånn, hva gjør det med Garnachos i hodet å sitte og se på Rashford liksom uke inn og uke ut, ikke levere, og aldri få muligheten? Mm. Det kan jo ikke være positivt, og det er jo, tror jeg, liksom bidrar til litt sånn der surhet i den spillertroppen. Så det er jo litt sånn, hvis han skal på en måte bli tatt ut av laget fordi at han ikke fungerte i de to første seriekampene, og så ser han at Rashford får sjansen i de 13 neste å levere en scoring, så er det sånn, da hadde jeg blitt litt muggen også. Isolert sett så er det en drømmesituasjon å ha to så gode venstrekanter som det Rashford og Garnacho er. Den konkurrenssituasjonen her er helt nydelig. Det må du ha, skal du bli en toppklubb. Men hvis ikke det er fair konkurranse, hvis det blir forskjellsbehandling, at så, som du sier, spiller du to dårlige kamper, så er du ute av laget. Spiller du ti dårlig, så får du fortsatt sjansen til å rette opp inntrykket. Er den skjev, så blir det surt. Da mister du troa på at. Og da dropper intensiteten og viljen på trening, og plutselig så er du på en måte en spiller treneren ikke har lyst til å bruke lenger, og så er det adios og tilbake til Spania. Alejandro, matchvinner på Craven Cottage for ganske nøyaktig ett år siden, på overtid der. Så var det VM. Hva skjedde dagen etter match?
Ronaldo og Piers Morgan. Yes. Det var på den, det var jo samme dag. Det var på kvelden. Jeg hadde nettvakt på møte den nå. Så smalt det plutselig der. Hvis Garnacho blir matchvinner, så er det bare å holde pusten dagen derpå. Jeg vet ikke om det er Rashford da som skal snakke ut, eller hvem. Odd Are hadde United 3 forskjellige kapteiner i 4. runde i Liga-cupen. Svaret er ja. Ja. Casemiro ut som kaptein, av i pausa, Lindeløv tar bindet, og Bruno Fernandes blir tredjemann når han kommer inn. Og de statistikkene med flere kaptein enn avslutninger på ja, mål. Den er fin. Fy av meg. Magnus, er det litt greit å ha en turnering mindre å tenke på? Isolert sett, ja. Mer tid på treningsfeltet. Slitende bein, slitende hoder, ja. Men vi vet jo ikke hva de gjør på treningsfeltet. Men jeg hørte du si i stedet, Eivind, at liksom sånn, det er bare Liga-cupen. Men for et patetisk forsøk på å forsvare titelen din, da. For det er det prestisje. Og Ten Hag tenker jo ikke at det er bare Liga-cupen, boys. Men burde den da gjort 7 endringer? Vi har jo kritisert den tidligere for at den ikke roterer nok på laget. Nå gjør den det, men vi er jo inne i... I en periode her hvor han, som du er inne på, trenger alt han kan få. Ja, men de beste har ikke levert. Det er akkurat det jeg har etterlyst, at det får konsekvenser. Jeg aner ikke hva han har sagt til nøkkelspilleren som ble benka. Er det fordi det har vært for dårlig, eller er det bare en sånn, jeg hviler deg? Men det er jo denne gjengen her som herja mot Palace i forrige runde. Og så jeg synes de fortjente sjansen, og jeg synes det så fint ut de første 10 minuttene. Men på en måte var de, jeg tenkte at dette blir en bra kveld. Så det vil jeg ikke kritisere dem for jeg tror på ingen måte hadde sett noe bedre ut om det var den gjengen som til slutt kom inn fra benken, som hadde startet der fremme. Minus Høylund. Fredrik, noen gode råd til de som jobber med Liverpool-supportere? Du er god på banter, Henrik. Fredrik som sendte inn spørsmål. Vi har utrolig mange Fredrikker som sender inn spørsmål. Hva var jeg nå jobber vel kanskje ikke du med... Ja, jo, kanskje. Jo, jeg har noen Liverpool-supporter. Har du noen gode råd? Hva gjør man når du skal på jobb, ja, ikke på fredagen da? Mitt første råd, det heter egenmelding. Da er det frimelden, og da er det lov å holde seg unna dagen etter match. Nei, altså, det er vanskelig nå. Vi har jo ingenting å svare med. Vi kan... Nei, hold deg unna de. Det er liksom mitt beste råd, egentlig. Du kan prøve, men de har for mye Liverpool på. Liverpool har jo også liksom vært i samme gjørma, men nå er jo de på vei opp igjen. Det er som du sier, det er ikke så mye ammunisjon i kalibret her. Jeg er så barnslig at jeg sier legg en tegnesift på stolen til Christian Monge. Ja. han skal få det. Nydelig mann, hold med Liverpool. Jobber med Dagbladet. Han kan du få lov til å... Så hilser du fra meg hvis han setter deg på. Ja, det skal vi prøve på. De jobber jo litt for Dagbladet, og det hører med her. Ok, vi startet episoden med Breaking Bad, og da passer det godt å avslutte med spørsmålet til Mats. Kan dere anbefale noen gode serier? Ikke drama, lei å ha det i livet. Lupe. Ja, den ser jeg også. Ja. Den er fin. Den er fryktelig bra. Le Hollywood i Jovville. Ja. De forbubatter for hverandre. Oui. Det er litt fransk mestertyv. Wow. Den, inn på Netflix der. 3 gode sesonger. Da forsvinner tankene. Og han er på fransk, så du må følge med. Du er ikke noe på telefon. Der er det rett i flymodus, og du blir sugd inn. Godt forslag. Den koser jeg meg med. Høyne med farmen. Farmen, ja. Farmen, ja, det er det nydeligste på Halloween-godteri. Ja, nå er det for sent. Det er for sent å adressere dette her, fordi nå tenker alle allerede at jeg er et forferdelig menneske. Og det er jeg. Det er jeg, til en viss grad. Men hvis jeg sa at jeg spiste opp godteri til barna, nei. Jeg tok litt. Altså, sånn at... Og selvfølgelig, når de hadde mange av en type, var det de jeg tok, så at ikke de skal fange opp. Ja, det er greit. Jeg måtte bare si det. Jeg har 3 forslag, alle med United-referanser, men for å liksom reparere ditt forhold til Manchester United, så må du selvfølgelig få sett Beckham-serien på Netflix. Hvis du ikke har sett den og hørt på podcasten, så har du nesten fått den med deg likevel, for vi har snakket mye om den, men den må du gjennom. Så er det en film fra 2011 som heter United. Det er en spillefilm om Busby Babes. Passer godt nå med tanke på...
på Sir Bobby Charlton. Den er ganske fin, altså. Den er jo ikke like bra som en film som du ville gått og sett på kino, kanskje rent sånn filmteknisk, men verdt å se. Den siste er United med din gode venn Håvard Lilleheie, Fredrik. Åh, den er nydelig, ja. Og det er mest til foreldre, da. Men hvis du sliter litt med å få din sønn eller datter til å ta på seg rød United-drakt sånn som det er nå, sett på den filmen der, det er god stemning. Og den er fin, altså, med litt Harald Eia, det er morsom. Ja, det er en enorm film. Og Lilleheie er jo Liverpool-sporter, ikler seg Brian Robson-drakta der. Russisk trener er Henrik Mesa, tror jeg. Ja, noe grei, spil ball. Din beste mot, nei, jeg skal ikke ta den til. Jo. Men nå er jeg klar for litt United-film med Håvard Lilleheie, faktisk kanskje allerede i kveld. Stjæl godteri to unga og sett på United. Hei! To ganger. Greit, jeg fortjener det. Kom deg hjem, kjøp med litt nytt Halloween-godteri til barna dine, Fredrik. Og så holder du koken på sosiale medier, Henrik. Du har tatt med deg både fruktnett og dikt og franske gloser, så det her blir det gjensyn. Meget sært, Henrik. Ta vare på hverandre. Tjo hei! Tjo hei! Tjo hei, da! Igjen!